Det er jo en enestående gruppe, og vi har som fokus at barnets beste skal komme i fokus. Er det barn som fortjener å være hjem? Ja, de fleste. Det finnes også dem som trenger hjelp. Dem skal man ikke glemme. Men det er veldig mye som kan gjøres før ungene skal fjernes. Og akkurat det ønsker vi å få fokus i 3. mai. Vi ønsker å sette fokusen på det som er nettopp barnets beste. Jeg vil holde en appell senere, hvor jeg vil gå inn konkret i min sak og min familie. Elisabeth, who's next?